God morgen alle sammen. Det lørdag 23. januar. Jeg heter Erik Dahle, og dette er en ny episode av Krypto til frokost. Det er helg. Jeg har funnet frem morgenkåpen. Jeg har laget meg litt kaffe, men kryptomarkedene de sover ikke. Det har vært en kjempespennende natt. Vi har spesielt sett en stor bevegelse i bitcoin-dominansen, som selvfølgelig har ført til bevegelser i altcoinser vi følger. Så la oss hoppe rett inn og se hva vi ser her. I går kveld så tegnet jeg dette lille veikartet for bitcoin-dominansen for å indikere til folk hvilken retning jeg tror vi kan ta nå. Som vi har snakket om, så har vi brutt inn i denne grønne Ishimoku-skyen og landet nå på denne støtten her midlertidig. Og derfra så kan vi enten ta en kort retrace opp her, og deretter gå ned til rundt 62,5%, eller vi kan bryte rett under med en gang. Det som kommer til å avgjøre hvorvidt vi kryper opp her og deretter går ned, eller går rett igjennom, det er jo da hvordan bitcoin-prisen gjør det. Så når vi ser på bitcoin, så vet jo alle at vi gikk under 30 000 i går, fant litt støtte her på denne røde, dette røde bevegelige gjennomsnittet her. Og nå er det jo sikkert veldig mange som håper at vi skal skyte opp her til 50 000 eller sånn. Så det er ikke det jeg tror kommer til å skje. Jeg mistenker at det er mer sannsynlig i retningen faktisk ikke engang er tegnet opp på kartet. For vi kan selvfølgelig få et brudd ned her, det vil være den mest naturlige korreksjonen, også den korreksjonen som jeg forespillet tidlig i denne syklusen. Men vi kan også få en sidelengsbevegelse her, som jeg ble gjort oppmerksom på Twitter i går. Og hvis vi gjør det, så vil det sannsynligvis være veldig, veldig godt nytt for altcoins, og det vil nok medføre at bitcoin-dominansen bryter rett ned her. For da vil ikke altcoinser kollapse i USD-verdi, og siden bitcoin ikke går opp i USD-verdi i samme periode, så vil BTC-verdien på altcoinser gå opp i stedet for. Så det er det vi følger med på der. Det som har skjedd med altcoinser, fordi BTC-D har brutt under 65% og nærmer seg denne bunnen av skyen her, er jo at de har begynt å vokse veldig fint i morgentimene. Vi har veldig lik bevegelse på alle sammen, så vi skal ikke kopiere det sammen. Vi kan ta skimme fort igjennom de som vi har fulgt mest. Dot, Link, Sushi, Aave og Uni. Det som er interessant med alle sammen, som kan være en god lekse til folk i fremtiden også, er, selv de som er nye på dette her, er jo at hver eneste av disse små dumpene her er jo et forsøk på å gjøre det man kaller for å shake svake hender. Altså folk som har investert kapital, de egentlig ikke har råd til å tape, og dermed selger i panikk med første forsøk på at markedet endrer retning. Så ved å gjøre det et par ganger, så sitter det til slutt kun sterke hender igjen, folk som ikke selger før de har nådd prismålet sitt, og det løsner da til slutt prisen til å gå opp her. Det skjer jo da på alle disse DeFi-prosjektene. Så hva gjør vi nå? Jo, det er faktisk ikke så enkelt å svare på. Det er lettere faktisk å være profet før en bevegelse enn under en bevegelse. For nå har vi en del utfordringer. For det første så vet vi ikke hvor høyt vi kan gå. Hvis vi zoomer ut på disse prosjektene som kan gå veldig høyt, så ser vi at de har ingen videre motstand oppover. Det gjelder nesten alle. Og altså til og med Sushi og Uni som har motstand, har veldig, veldig høyt opp til den motstanden. Så det er liksom ingen måte å si hvor den måtte stoppe hvis den skulle begynt å gå opp her. Kanskje hvis vi hadde vært ambisjøse, så hadde jeg satt et mål her oppe, liksom. Så det er en utfordring, at vi ikke vet hvor høyt vi skal, eller hvor høyt vi vil. Men det er visse forskjeller mellom disse parene også. Link, for eksempel, jobber seg over denne positive momentum-skyen, og kommer til å nå dette bevegelige gjennomsnittet først, blir slått ned, og deretter kryper opp hit. Dot har nesten nådd sin tidligere all-time high her oppe, og det vil være naturlig at vi enten får en bounce ned derfra, altså en pullback, eller hvis vi bryter igjennom, så vil det være et skikkelig okseløp for den, altså da vil den kunne gå så høyt som helst. På Aave og Sushi og Uni, så har det de siste dagene vært i den posisjonen der de skulle bryte forbi den toppen de laget tidligere i januar, og de har også veldig, veldig høyt opp til det som var all time high når de ble lansert. Så det kan være gode prosjekter å se på. Vi kan ta en liten kikk på de prosjektene som ikke vi har fulgt så nøye med på i det siste. Det er ikke fordi at de nødvendigvis er dårlige investeringer, men fordi at de har hatt mye mindre oppsidepotensiale enn disse andre prosjektene vi har sett på. Og det vi ser da er at NIO, IOTA, OMG og ADA, alle sammen har en litt lignende størrelse. ADA er litt unntak her, for de har brutt inn i den røde skyen og kan gå helt opp hit. Men for de andre så ser vi at vi fremdeles er godt under den røde skyen. Vi sliter litt med å ta av fra bakkenivå her, men det er kanskje grunn til å tro at når vi først gjør det, så vil det gå ganske fort opp hit.
Det er også mynter som har lengre historikk, så det er mindre entusiasme, så på en måte i øyeblikket over et nytt prosjekt, og derfor så tar det litt lengre tid å flytte kapital der, hvis de prosjektene funker. Ok, vi kan også ta og kikke litt på total, kanskje. Se at vi fremdeles ligger her oppe rundt billionen. Hvis vi ser hvordan vi ser ut på en mindre struktur her, og korrigerer aksen, så ser vi at vi har fått en fin brudd gjennom skyen, testet støtte her. Ser ikke så veldig sterk ut så langt faktisk, så det kan være at vi kommer til å skli ned her. Så da vil jo dollarverdien av særlig altcoins gå ned. Det vil jo også passe med at bitcoin ikke klarer å få i gang en skikkelig rakett her nå. Men derfor så kan vi da helt fint kunne komme opp og prøve å reteste 1 billion, og forhåpentligvis gå forbi der og komme til 1,4 på et eller annet tidspunkt om ikke så lenge. Og få et skikkelig fint bullrun der. Ok, det tror jeg var alt fra markedet i dag. Jeg har lyst til å fortelle dere litt mer om hva som skjer med kanalen. I løpet av helgen så kommer jeg til å ta det litt roligere med videoer. Ikke bare fordi det helg, men også fordi det en del ting jeg har lyst til å planlegge. Jeg har lyst til å lage en timeplan for dere, der jeg setter opp hvor tid jeg kommer til å ha direkte sendinger, hvor tid jeg kommer til å legge ut videoer som 10 tips, og hvor tid jeg kommer til å lage andre videoer i andre serier. Jeg kommer også til å bruke litt tid på å redesigne kanalen. Jeg har brukt litt tid på det allerede og laget noen thumbnails og sånne ting, men hvis du ikke kjenner kanalen helt igjen på mandag, så er det forklaringen. Noen av dere har sikkert allerede sett at jeg har sendt ut en invitasjon til en direkte sending klokken 7 på mandag, så vær snill og svar på den invitasjonen og merk det i kalenderen deres. Det blir første direkte sending med ny layout og nytt utstyr, så jeg gleder meg veldig til den. Det kommer til å vare rundt 45 minutter, og hvis du har noen spørsmål eller ting du vil jeg skal se på, så er det bare å sende de til meg på forhånd. Til slutt, som jeg alltid sier, husk å abonnere på kanalen, lik veldig gjerne denne videoen, du gjør det mye enklere for andre å finne den. Og hvis du ikke har registrert på Binance enda, så er det altså en plattform med veldig høy likviditet. Der er pengene dine trygge, så sjekk beskrivelsen for en rabattkode før du registrerer deg. Så ønsker jeg dere en riktig, riktig god helg, en god dag med tradingen, og så sees vi igjen snart.